God morgen. Jeg heter Elias Akselsen. Jeg kommer fra Finnskogen. Og først så vil jeg takke for tilliten at jeg får lov å komme hit. Og jeg skal synge en par sanger for dere. Jeg skal begynne med en sang jeg har gjort for mange, mange år siden, som er like aktuelt i dag innom helsevesen og mye helsepersonell, så dette må være den sikreste plassen i hele Norge. Det. Hva gjorde du av ditt liv, Tommy? Hva var det som en gang en tid, Tommy, da du og jeg var små og lekte på samme gård, Tommy, vi høll ihop vi to, og i skolan og i lag. I skolan och i lag. Nu livet var en fest om mig. Men vad gör du idag? I skolan gick det bra. Fina betyg. Och jag minns det än idag, Tommy. Vårt första blås i smid. Och i skolan och i lag, Tommy. Där vi alltid var tillsammans. Vad gjorde du av ditt liv, Tommy? Nu börjar allt gå fel. Du börjar röka brast, Tommy. Och jag hängde inte med. Och du kallar mig för kast, Tommy. Du retar mig för det. Och vi gled från varann, Tommy. Du ville gå din egen väg. Men jag följde inte dig, Tommy. Och du kallar mig för det fel. Du tog en överdos, Tommy, på en skitig toalett. Och det var samma dagen, Tommy, du skulle fylla 21. Och nu ligger du begravd, Tommy, någonstans i Göteborg. Du var min bästa vän, Tommy, men du blev min stora sorg. Vad gjorde du med ditt liv, Tommy? Vad var det som gick? Thank you.
bare beklage. Håper ikke at jeg er like ustemt som denne gitaren. Han trådte nok i snøen som kom på Finnskogen i dag. Skal synge «Jeg er ute av romanifolket», eller «Tater», som blir kalt her i Norge. Og vi hadde en sang som alltid har vært med oss i mange hundre år. Jeg er på vandring gjennom livet, pilgrim jeg er på resan her. Mål er himlen, så står skrivet, sjukdom og død finns sig där. Jeg er på vei att se min fader. Jeg er på vei, mitt mål er klar. Jeg er på vann genom livet, jag är på vandring till mitt hem. Jag vet att mörka moln omgir mig. Jag vet min väg blir svår och lang, men gator ut av guld mig väntar i detta land dit sin ej rå. Jag är på väg att se min fader. Jag är på väg, mitt mål är klar. Jag är på vandring genom livet. Jag är på till mitt hem. Jag är på vandring till mitt hem. Tusen tack. Lycka till. Tusen takk til Elias Akselsen for å gi oss både noe å tenke på her på morgenen, og for å gi oss vakre toner. Det jo noen av oss som fusker og synger i badet, og av og til synes det høres greit ut. Men jeg har nå skjønt at jeg skal fortsette å holde meg i badet, og ikke tenke på andre ambisjoner. Jeg heter Bjørn Inge Larsen. Jeg departementsråd i helse- og omsorgsdepartementet, for de av dere som ikke har sett meg eller møtt meg før. Jeg vil gjenta litt sikkerhetsinformasjon. Det hørte dere først på høyttaleren, men det altså slik at hvis det kommer en alarm, så det flere rømningsveier bak som godt merket. Og hvis vi skal ut, så skal vi møte foran komforthotellet på brandsamlingsplassen. Det det som rutinen. Til en sånn konferanse som dette, så det mye praktisk informasjon. Så i stedet for at jeg nå sier hva det så står det på side 4 i det hefte som dere alle har fått utlevert. Så der kan dere kikke hvis det noe dere lurer på. Dere kan for eksempel twittre underveis i denne konferansen, og da bruker dere hashtaggen helsekomf på det. Det fint hvis dere alle husker å ha mobiltelefonen på lydløs. Det fint hvis dere prøver å ikke gå inn og ut av salen mens det foredrag. Det skaper litt uro underveis i dagen. Den første som skal snakke til oss statsråd Bent Høie. Velkommen, statsråd. Kjære alle sammen, tusen takk for sist. Veldig kjekt å se dere igjen, for dere som har vært her før, og velkommen til alle dere som her for første gang.
Det er faktisk tiende gang denne konferansen arrangeres. Og det er en stor glede å møte dere. Vi har jo sittet alle sammen, statsråder med blanke sko og blanke slips, som legger frem en ny bevilgning, som legger frem en ny lov, som sier at de har løst problemet. Og jeg vet hva dere tenker nå. Dere tenker at jeg også er sånn. Og det har dere jo egentlig rett i. For jeg har jo også blanke sko og blankt slips, i hvert fall ganske blankt, noen ganger. Og så legger jeg jo frem både nye bevilgninger og nye lover, noen ganger. Og det er ofte sånn en måler handlekraft i politikken. I penger og i paragrafer. Det er da det blir toppsak i Dagsrevyen. Det er da det blir første side i Aftenposten. Det er da statsråder med blanke sko og blanke slips får applaus og blir fremstilt som handlekraftig. Men, kjære venner, når vi skal bygge pasientens helsetjeneste, når vi skal møte fremtidens utfordringer, holder det ikke å endre budsjetter eller å endre lover? Vi er også nødt til å endre arbeidsmåter. Vi er nødt til å endre holdninger. Og vi gjør de viktigste verdiene i pasientens helsetjeneste til allmanns eie. Og noen av dere kan, noen tror kanskje at jeg skal si at den viktigste verdien da er å sette pasienten i sentrum. Men det skal jeg ikke. For pasienten han skal ikke settes noe sted. Pasienten skal møtes som en likeverdig part i øyehøyde. Og dette er hele forskjellen mellom å sette pasienten i sentrum og pasientens helsetjeneste. Og noen mener dette er å gå alt for langt. De mener at jeg med dette likestille behandler og pasient, og at det er galt å gjøre det. Det er helt riktig at jeg med dette likestiller behandler og pasient, og jeg mener at det er riktig å gjøre det. Og la meg forklare hvorfor. Behandleren, helsepersonell, har utdannelse. De er eksperter som kan tolke symptomer, sette diagnose, behandle, pleie og gi omsorg. De er, og skal fortsatt være, ansvarlig for behandling, helsetjeneste og omsorg. Men vi mennesker, vi opplever vår egen helse på ulike måter. Behandlere har ikke eksamen i hver enkelt pasient. De er ikke ekspert på hvordan kvinnen som sitter i stolen på legekontoret, og hvordan mannen som ligger i sengen på sykehuset, oppleve sin egen helse. Men det trenger en heller ikke være. For eksperten er jo hun som sitter i stolen, og han som ligger i senga. For at behandlingen skal bli god, må behandleren og den som behandler, den som gir omsorg, den som gir tjenester, og de som har behov, dele ekspertisen med hverandre. Dette handler ikke bare om at det er viktig når en skal gjøre folk friske. Dette handler også om at det er kanskje enda viktigere når en skal hjelpe mennesker til å mestre livet med sykdommer og med funksjonsnedsettelser. Og det er jo det vi gjør aller mest. Verdens helseorganisasjon har definert helse på denne måten. En tilstand av fullkommen legemlig, kjedelig og sosiale velvære, ikke bare fravær av sykdom eller lyter. Det er en definisjon for maskiner, ikke for mennesker. Og jeg har sagt det før, og jeg sier det igjen. Den dagen jeg opplever livet sånn, da befinner jeg meg ikke lenger i denne verden. Da jeg beveger meg over i den neste, for de av oss som tror på den. For det finnes ikke et menneske på denne jord som noen gang kommer til å oppfylle den definisjonen av helse. Og da finnes det ikke en helsetjeneste i denne verden som noen gang kan bidra til at enkeltmennesker opplever livet som det. Legene Per Fugelli og Benedikte Ingstad
De har intervjuet for en del år siden folk fra bygd og by om hva som god helse for de. De slo fast at god helse ikke handler om fravær av sykdom. Det handler om å mestre sin egen hverdag og sitt eget liv. En dame i 60-årene fra Nord-Norge sa det sånn til de to legene. For egentlig mannen min, han blir 71 år. Han bypass-operert. Han har slitt med litt høyt blodtrykk og sånn, men det kunne ikke falle meg inn og si at han hadde dårlig helse. Og jeg selv har vært uheldig for 10-12 år siden og brakt ryggen, og jeg måtte uføretrygge meg etter en stund. Jeg våkner om natten fordi jeg har litt vondt i ryggen, men jeg vil ikke si at jeg har dårlig helse. Det ord som det verdt å lytte til. Og når vi skal bygge pasientens helsetjeneste med utgangspunkt i disse verdiene, så trenger vi gode verktøy. Fra 3 år siden, sånn ganske nøyaktig, så overtok jeg ikke bare et departement, jeg overtok også en verktøykasse. Den var jo som verktøykasser flest. Den inneholdt noen verktøy som veldig mange bruker veldig mye, og så inneholdt noen verktøy som få bruker veldig sjelden. Og så noen verktøy som ble brukt riktig, og noen verktøy som ble brukt feil. Og som i alle verktøykasser, helt neder, så lå noen verktøy som så veldig fancy ut, men som ingen bruker, for det er helt umulig å forstå hvordan man egentlig skal bruke det. Derfor har vi rett og slett fornyet verktøykassen vår. Vi sørger for noen helt nye verktøy. Vi har sørget for at det er noen verktøy som det skal bli lettere å bruke, og så har vi fjernet de som så veldig fancy ut, men som var umulig å bruke. Og jeg skal derfor nå fortelle dere litt om de 6 viktigste verktøyene som vi har i verktøykassen vår. Og alle de 6 er universal verktøy. Det betyr at de kan brukes i hele helse- og omsorgstjenesten, både i kommunene og i sykehusene. Disse verktøyene er ledelse, kvalitet, kompetanse, team, IKT og, sist men ikke minst, det jeg startet med, mestring. Ved hjelp av disse verktøyene så bygger vi pasientens helsetjeneste. Og la meg da begynne med ledelse. Når enden er god, så er allting godt, pleier vi å si. Og sånn er det jo egentlig med ledelse også, i alle fall nesten. Når ledelsen er god, så er ofte mye godt. Når ledelsen er dårlig, så er ofte mye dårlig. Jeg tror at dere er ganske enige i det. Både dere som er ledere og dere som blir ledere. Men de fleste av oss blir jo også ledere, selv om vi er ledere. Jeg har besøkt en rekke sykehjem. Og jeg pleier å merke det når jeg kommer inn gjennom døra. Om det er godt å være der eller ikke. Og det handler ikke om det er fine bilder på veggen eller om kakestykkene på fat er store. Det handler nesten alltid om ledelse. Hvis lederen på sykehjem er opptatt av at beboeren skal behandles med respekt og med omsorg, at beboeren skal høres og støttes til mestre eget liv, da preger det hele institusjonen. Vi har og må erkjenne at vi har en lederutfordring i de kommunale helse- og omsorgstjenestene. Det skyldes både mangel på lederkompetanse og mangel på ledere. Derfor har vi etablert nasjonal lederutdanning for primærhelsetjenesten som startet i fjor. Nå har 102 studenter fullført utdannelsen. Og tilbakemeldingen tyder på at nyutdannede ledere tar i bruk både ny kunnskap og nye metoder på arbeidsplassen sin. Det er ikke bare på sykehjemmene det merkes om ledelsen er god. Det merkes i hele helse- og omsorgstjenesten. Vi ser ofte hva som går igjen i tilsynsrapportene fra helsetilsynet. Det gjøres ikke nok risikovurderinger. Det læres ikke nok av feil. Og det, kjære alle sammen, det er et lederansvar. Og fra 1. januar kommer vi da til å stille tydelige krav til ledere om planlegging, gjennomføring
evaluering og korrigering. Og nå det kanskje noen av dere som sukker litt. Kanskje dere tenker at det for mange krav om dette og hint. Men jeg mener at dette det viktigste kravet av de alle. Dette et krav om å lede. Det neste verktøyet, det kvalitet. Og noen tenker kanskje at kvalitet det litt som ullent begrep som ikke hører hjemme i en verktøykasse som full av redskaper med hare og spisse. Som hare og spisse. Sånn det ikke heldigvis. I dag har vi til sammen 140 nasjonale kvalitetsindikatorer som forteller oss hvordan det står til i den norske helsetjenesten. Dette viktig informasjon til pasienter og til pårørende. Det viktig informasjon til dere og til meg. Når vi skal lykkes med å heve kvaliteten på tjenestene våre, så vi rett og slett nødt til å ha kunnskap om hvordan de fungerer. Kunnskapen om de kommunale tjenestene veldig fragmentert i dag. Derfor skal vi opprette et nytt kommunalt pasient- og brukerregister. Det vil være et viktig redskap i styring, finansiering og evaluering av de kommunale helse- og omsorgstjenestene. Både for kommunene og for oss. Når vi måler kvaliteten på det som vi gjør, så får vi informasjon om hva som fungerer, vi får informasjon om hva som ikke fungerer, og vi får informasjon om variasjon. Og dette helt avgjørende når vi skal bygge pasientens helsetjeneste. Derfor det alvorlig hvis informasjon mangler eller mangelfull. La meg ta et eksempel på det. Vi har lenge erkjent at det for stor bruk av tvang og feil bruk av tvang i helse- og omsorgstjenesten. Jeg den siste i en lang rekke helseministre som har forsøkt å gjøre noe med det. Men ingen har greid å få ned bruken av tvang. Ingen har greid å få oversikten over bruken av tvang. Og jeg tror de to tingene henger sammen. I vår satte VG søkelys på akkurat det. Aviser tok kontakt med alle landets institusjoner innen psykisk helsevern og ba om å få antallet vedtak om mekanisk tvang. VG endte opp med 1000 flere tvangsvedtak enn det helsedirektoratet hadde i sin statistikk. 1000 flere. Journalisten viste meg dette før de offentliggjorde det, og de spurte hva jeg syntes. Og jeg svarte som sant det, og dette alvorlig. Mangelfull informasjon kan føre til kritikkverdige forhold, ikke blir fanget opp og rettet opp. Mangelfull informasjon kan føre til at pasienter og helsepersonell opplever at ingen bryr seg. Mangelfull informasjon kan brukes som unnskyldning for å ikke gjøre noe. Alt dette veldig alvorlig. Så kjære venner, god rapportering i helsetjenesten et trepartssamarbeid. Det krever innsats for tre parter. For dere som ute i tjenesten, for de som i direktoratet, og for oss i helse- og omsorgsdepartementet. Og jeg tror at ønsket om god rapportering stort og oppriktig alle tre steder. Og jeg tror også vi kan bli enige, hvis vi ikke allerede det, om dette. Skal kvaliteten på tjenesten bli bedre, så må kvaliteten på rapporteringen også bli bedre. Så enkelt det. Så det tredje verktøyet, som kompetanse. Noen av dere husker sikkert han som la frem samhandlingsreformen, Bjarne Håkon Hanssen. Han hadde også blanke sko og blanke slips, noen ganger. Og så hadde han en veldig fin titel på stortingsmeldingen om samhandlingsreformen. Den heter «Rett behandling på rett sted til rett tid». Og det et godt mål. Men for å nå dette så mener jeg at vi trenger noe i tillegg. Vi trenger rett kompetanse på rett sted til rett tid. Den helsepolitiske debatten handler ofte om det som skjer på sykehusene. Men dere vet, og jeg vet, at det meste gjøres og må gjøres utenfor sykehusene.
Kommunene må ikke bare hjelpe flere, de må også hjelpe med mer. Og jeg har sagt det før, og jeg sier det igjen, det i kommunene det skjer. Det her det, her det lever når du blir syk. Det her det lever hvis du så heldig å bli frisk. Men det også her du lever med å måtte mestre både livet med sykdom og utfordringer. Det derfor vi er nødt til å heve kompetansen vi har i kommunene. Det derfor vi må skaffe den kompetansen som også mangler i kommunene. Og vi gjør flere ting på dette området, men la meg få nevne to. For å heve kompetansen så gir vi tilskudd til kommunen som gir sykepleiere sin videreutdanning i avansert klinisk sykepleie på masternivå. Hør etter en gang til. Vi gir tilskudd til kommuner som gir sykepleierne en mulighet for videreutdanning i avansert klinisk sykepleie på masternivå. Det er bra. Ja. Antall søkere er dobblet fra i fjor til i år. Det er også bra. Allikevel er det ikke mer enn 55 sykepleiere som fikk støtte til å ta utdanningen i 2016. Det er etter min oppfatning ikke nok. Søknadsskjema det ligger på Helsedirektoratets nettsider. Hørte dere? Søknadsskjema det ligger på Helsedirektoratets nettsider. Dette er en oppfordring. En veldig klar oppfordring. Både til å vurdere det selv, men ikke minst tenke på har jeg noen medarbeidere som dette hadde pass for. For denne utdanningen, den svarer på alle de sentrale behovene som de kommunale helse- og omsorgstjenestene står om forbi i årene fremover. Dette er en kompetanse som kommunene burde tørste etter. Vi ønsker også flere psykologer i kommunene. Og for å skaffe den kompetansen har vi innført et rekrutteringstilskudd, og det har gitt resultater. Nå har mer enn halvparten av landets kommuner og bydeler rekruttert psykologer. I 2016 hadde vi lagt rette for inntil 150 nye psykologsorgsverk, og nå i 2017 har vi lagt rette for ytterligere 65. Men, og her, kjære venner, så oppfordrer jeg dere til å gripe mulighetene. For og her er det store, ubrukte midler som står og venter på de kommunene som ønsker og forbereder seg på det som blir et klart lovkrav i 2020. Alle kommuner skal ha psykologkompetanse. Noen ganger er flere folk løsningen, men slett ikke alltid. Hvis vi fortsetter å løse oppgaven i helsetjenesten på samme måte som vi gjør i dag, trenger vi 27% flere ansatte i helsetjenesten i 2030. Det er ikke veldig lenge til 2030. Og det betyr at vi vil trenge 30 000 flere årsverk i sykehusene. Og vi vil trenge 70 000 flere årsverk i kommunene. Det betyr i så fall at hver tredje elev som går på videregående skole må velge å jobbe i helsetjenesten. Det er selvfølgelig ikke mulig. Og det er heller ikke ønskelig. Så å fortsette som nå er rett og slett ikke et alternativ. Det er ikke bærekraftig, og det er ikke mulig. En av løsningene er å organisere arbeidet sånn at vi lar fagfolkene og kompetansen jobbe på en klokere måte enn i dag. Det beste for pasienten, det er jo det vi gjør for eksempel med pakkeforløpene. Behandlingen i helsetjenesten varierer for mye. For mange venter unødvendig lenge på utredning og behandling. Pakkeforløpene gir en standard for hva utredning og behandling skal inneholde. Pasienten og behandler vet hva som skal skje og når det skal skje. Nå har vi 28 pakkeforløp på kreft. Det har blitt en stor suksess. Jeg blir nesten daglig stoppet på gaten eller får henvendelser på mail eller sosiale medier for folk som forteller at de har sluppet vond ventetid og kom raskt i gang med utredning og behandling når de har fått mistanke om kreft. Nå starter vi arbeidet med å utvikle pakkeforløp innen psykisk helse og rus og hjerneslag. Det betyr mer forutsigbarhet og mer trygghet for pasienten, men det betyr også
en bedre bruk av den aller viktigste ressursen vi har, nemlig de som jobber i helsetjenesten. Og dette, kjære venner, det bringer oss over til et annet verktøy, nemlig team. Og Bjarne Håkon Hansen, han var opptatt av bedre samhandling mellom sykehusene og kommunene, og det er selvfølgelig jeg også. Men vi er også opptatt av bedre samhandling innad i kommunen og innad i sykehusene. Både dere og jeg vet at behandlingen kan være også stykkevis og delt, selv om man finner sted på ett sykehus eller i en kommune. Og det gjelder spesielt de pasientene som det blir flere av, nemlig de som har sammensatte behov. De går ofte fra den ene fagpersonen til den andre, fra den ene tjenesten til den andre. De får behandle en kroppsdel der og en kroppsdel her. Et symptom her og et symptom der. Det er derfor vi vil at flere fagfolk skal jobbe sammen i team. Det gir bedre og mer helhetlig behandling av pasientene. Nå forbereder vi pilotene med primærhelseteam i kommunene. Kjernen i teamet skal være lege, sykepleier og administrativt personell. Så kan det utvides med andre fagfolk med utgangspunkt i lokale behov eller pasientens behov. Etableringen av sånne team, det vil kreve endring i regelverk og i finansiering. Det jobbes det godt med nå i Helsedirektoratet. De skrøpeligste pasientene med flere diagnoser og kroniske lidelser skal følges systematisk opp i egne oppfølgingsteam, som kjenner både behovene og ressursene deres. Oppfølgingsteamene er godt beskrevet i primærhelsemeldingen. Noen kommuner er allerede i gang. Det etablerer oppfølgingsteam. Det krever ikke endring i regelverk eller finansiering. Det krever endring i organisering og tydelig ledelse og vilje til å ta i bruk dette verktøyet det beste for de brukerne som har de største behovene. Det å arbeide i team, det egner seg ikke bare for kommunene. Det egner seg i hele helsetjenesten. På sykehusene blir det stadig mer vanlig å organisere pasientbehandlingen i team som består av flere fagfolk. Team egner seg ikke bare i behandlingen av én pasient på ett sykehus. Det egner seg også når flere sykehus er involvert i behandlingen av samme pasient. Små og store sykehus har etter min oppfatning alt for lenge konkurrert om de samme oppgavene. Nå mener vi at de må begynne i større grad å samarbeide som team, der de ulike medlemmene utfyller hverandre og har forskjellige roller og forskjellig ekspertise. Skal vi skape helhetlige tjenester, så er selvfølgelig god informasjonsflyt avgjørende. Det er derfor IKT er et av de viktige verktøyene i verktøykassen vår. Og dagen i dag er faktisk en merkedag akkurat på dette området. For i dag har alle helseforetakene nye og bedre nettsider. Og de har samarbeidet om å gjøre de mer pasientvennlige. Helhetlig informasjon av pasientforløpene blir presentert med lik design og lik struktur. Sånn blir det enkelt å skaffe seg informasjon om sykdom og behandling på sitt eget sykehus. Og det betyr at pasienten, fastlegen, de som jobber i kommunen med pasienten, vil kunne finne den samme informasjonen på en lett måte, og alle blir informert godt om hva pasienten kan forvente på sitt sykehus. Dette er et viktig skritt mot pasientens helsetjeneste. De siste årene har vi etablert viktige nasjonale e-helseløsninger. 4 millioner norske innbyggere har fått kjernejournal. Resten kommer med neste år. Det innebærer at helsepersonell har tilgang til viktig informasjon om dem når det haster, uansett hvor i landet en befinner seg. Nettapotek ble etablert i oktober. Nå kan pasienten og innbyggere bestille reseptpliktige legemidler på nett og få det direkte hjem på døra eller levert på postkontoret. Nettapotek vil forenkle og forbedre hverdagen for innbyggerne, gi innbyggerne større valgfrihet og mer
varierte tilbud i møte med helsetjenesten. Og det som så bra, at stadig flere bruker nettopp den nasjonale helseportalen helsenorge.no. I september alene hadde helsenorge.no 1,7 millioner besøk. Den norske helsetjenesten i ferd med å bli digital. Flere tjenester til innbyggerne under utvikling. Nå skal det etableres digital dialog, som også vil forenkle kontakten mellom innbyggerne og helsepersonell. Her det fantastiske muligheter, men selvfølgelig også store utfordringer. Utviklingen går i et rasende tempo, og derfor det også nødvendig med sterk styring på dette feltet. For jeg som statsråd for Høyre, så sitter det selvfølgelig langt inne og oppretter nye direktorater og nye stillinger i staten. Veldig langt inne. Men vi hadde et stort behov for direktorat for e-helse, som ble opprettet 1. januar i år. Nettopp fordi all evaluering viste oss at skal vi lykkes med å skape pasientens helsetjeneste, få en digital helsetjeneste på nivå med det befolkningen faktisk forventer, så må vi ha en nasjonal styring. Og dette gir direktoratet, og de sikrer koordinering av digitaliseringen i helsesektoren, slik at vi trygger på at alle beveger seg i samme retning. IKT mer en rask og trygg utveksling av pasientopplysninger. IKT også et fantastisk verktøy til nettopp å gjøre det som jeg sa innledningsvis, møte pasienten som en likeverdig partner i samme øyehøyde. Snart får prostatakreftpasienter over hele landet tilgang på en digitalt verktøy der de sammen med legen sin kan finne fram til den behandlingen som passer de best. På veldig mange områder i helsetjenesten vår så har vi ulike behandlingsalternativer. De alternativene har stor betydning for den enkelte pasient og hva som viktig i deres liv. Det må pasienten få informasjon om og være med på, og dermed ta avgjørelsen selv på hvilken behandling det som passer best for mitt liv og det som viktig i mitt liv. Der IKT et fantastisk verktøy. Beslutningsverktøy kalles det. Og det hørtes kanskje ut som et av de veldig fancy verktøyene som det var vanskelig å bruke. Men det det ikke. For dette samvalg i praksis. Og vi nødt til å ha mer av det. IKT også velferdsteknologi som gjør det lettere å leve med sykdom og funksjonsnedsettelser i hverdagen. Erfaringen fra Oslo kommune viser at velferdsteknologi bidrar til at pasienten får en bedre hverdag og at helsepersonell får mer tid. Det jo egentlig litt skremmende at rapporten viser at det mindre kontakt pasienten har med helsetjenesten, det friskere blir han og mer mestrer en eget liv. Men det rett og slett måten som kontakten gis på, og tryggheten som det gir for den enkelte pasient, når en får lov til å ta i bruk ny teknologi for å mestre hverdagen sin. Det beste jo selvfølgelig at alle fornøyd, pasient, pårørende og helsepersonell. Jeg har besøkt et fantastisk bofellesskap i Oslo, der mennesker med demens bor i helt vanlige leiligheter i en helt vanlig bygård. Men her slår lyset seg på automatisk når de står opp og går på bad om natten. Her kan en følge med uten at en titter. Her går alarmen om en ikke kommer seg tilbake til senga. Her har en klokka på armen som forteller om det dag eller natt. Rett og slett, her opplever han å mestre eget liv. Og det bringer meg over til det siste verktøyet som brukes all for lite, nemlig mestring. Vi snakker jo ofte om at vi må bruke ressursene våre klokere. Og da handler det nesten alltid om penger og personell. Men vi har også andre viktige ressurser som vi er nødt til å bruke klokere. Det pasientens egne
ressurser. Helse- og omsorgstjenesten skal ikke bare gjøre mennesker friske. For det rett og slett sånn at det ikke alltid at mennesker kan bli friske. Helse- og omsorgstjenesten skal hjelpe mennesker til å mestre livet med sykdommer, diagnoser og funksjonsnedsettelser. Dette er også det overordnede målet i den nye opptrappingsplanen for habilitering og rehabilitering som vi la frem i høst. I Nederland der har de et verktøy som folk med Parkinson bruker til å mestre sin hverdag. Her kan de koble seg på et nettverk som tilgjengelig for alle Parkinson-pasienter i landet. På dette nettverket kommuniserer pasienten med hverandre og utveksler erfaringskompetanse, råd og tips om hvordan det er å leve med sykdommen. Her kan de spørre en nevrolog om medisinering. Her kan de finne den nærmeste fysioterapeuten som de vet da har kompetanse nettopp på deres sykdom. Og erfaringen viser at pasientene får bedre og mer tilpasset hjelp gjennom dette nettverket. Behovet for sykehusbehandling blir mindre, og vi ønsker nå å prøve ut nye modeller for oppfølging nettopp av pasienter med kroniske sykdommer. Så i forslag til neste års budsjett så foreslår vi da å bevilge penger til å etablere Parkinson-nett i Norge, som bygger på den nederlandske modellen. Bastian Bloom skal fortelle om erfaringen fra Nederland her på denne konferansen. Jeg anbefaler dere å høre veldig nøye etter det han sier. Så anbefaler dere også å tenke at det han forteller om når det gjelder Parkinson, det er selvfølgelig ikke noe som bare kan gjøres for Parkinson-pasienter. Parkinson og Parkinson-nett er et lokomotiv for måten som vi også tenker vi skal gi tilbud til andre pasienter med kroniske sykdommer på i fremtiden. Når dere var her for 3 år siden, så hørte dere meg snakke om pakkeforløp. Det virkte kanskje litt sånn diffust. I dag vet alle som jobber med det og har vært inne i det veldig konkret hva det betyr. Jeg er sikker på om når dere er tilbake her om 3 til 4 år, så vil dere ha den samme opplevelse av Parkinson-nett og hva det betyr for måten som vi endrer måten som vi jobber med mennesker med kroniske sykdommer for å sikre de helhetlig og sammenhengende tjenester og den beste kompetansen. Å støtte mennesker til å mestre eget liv, ja, det kan jo selvfølgelig gjøres på mange måter. Men jeg tror det er en start som overgår alle andre. Og det stiller et enkelt spørsmål. Og jeg vet at stadig flere av dere gjør nettopp det. Jeg vet at stadig flere av dere spør pasienten eller brukeren dette magiske spørsmålet. Hva er det som er viktig for deg? Når vi stiller det lille spørsmålet, så låser vi opp døra til et rom som mange ganger har stått avlåst og ubrukt. Nemlig det rommet hvor pasientens egne ressurser befinner seg. Kjære alle sammen, takket være en imponerende innsats fra dere i helsetjenesten, ser vi nå resultater på mange områder. Vi ser at ventetidene går ned. Vi ser at pakkeforløpene for kreft gir trygghet og raskere behandling. Vi ser at det blir flere psykologer i kommunene. Vi ser at det blir stadig flere helsesøstre i skolene. Og det skjer mye gledelig på mange områder. Jeg gleder meg til å fortsette jobben sammen med dere. Den litt langsomme jobben med å organisere arbeidet på nye måter. Den litt langsomme jobben med å skape nye holdninger. Og den litt langsomme jobben med å gjøre verdiene i pasientens helsetjeneste til allemanns eie. Dette skaper kanskje ikke toppsaker på Dagsrevyen, heller ikke første sider på Aftenposten, men vi skaper da sammen noe som er mye, mye viktigere,
men det skaper pasientens helsetjeneste i praksis. Nå denne talen slutt. Og da kanskje tenker nå at nå skal det klappe for statsråden med den fulle verktøykassen og de blanke skoene. Men denne statsråden med både blanke sko og ganske god verktøykasse får ikke til noen ting som helst på egen hånd. Vi er helt avhengig, jeg er helt avhengig av at dere er med og gjør denne jobben. Så jeg synes at dere nå skal klappe for de som bruker verktøyene. Jeg synes dere skal klappe for de som gjør jobben. Jeg synes rett og slett at dere skal klappe for dere selv. Tusen takk. Tusen takk, helseminister Bent Høie. Helse- og omsorgsminister Bent Høie. Den neste foredragsholderen vår Ingrid Nordbø. Hun rådmann i Sola kommune. Hun vil ta for seg et viktig tema som tjenestutvikling i kommunene og hvordan det blir til beste for pasienten. Velkommen, Ingrid Nordbø. Tusen hjertelig takk. Og tusen takk for denne muligheten til å være en av kommunestemmene i diskusjonen om hva som mål og utfordringer i helsetjenesten. Og også tusen takk til statsråden for en fin innledning, og der jeg kjente meg særlig igjen i det ene verktøyet, som mestring, og som også noe som vil gå som en rød tråd gjennom de kommuneeksemplene som jeg vil dele med dere. Kommunesektoren står overfor et skifte i sitt syn på utvikling av velferdstjenester, og der er det nettopp relasjonen til innbyggeren og innbyggerne sine egne ressurser, og hvordan en kan mobilisere innbyggerne sine egne ressurser, som har fått en stor, stor betydning for vår måte å innrette tjenester på. Og vi begynner å bli veldig bevisst på at måten vi innretter det kommunale tjenestetilbudet på kan ha en direkte effekt på innbyggerne sine hjelpebehov. Og så merker dere sikkert at jeg ikke er helt sånn lydig i forhold til oppdraget jeg har fått, for jeg snakker ikke om pasienten, jeg snakker om innbyggerne. I kommunen har vi innbyggere, og jeg kaller de innbyggere også i den perioden i livet de har behov for helsehjelp. Jeg skal ta dere noen år tilbake og bruke et eksempel fra Sola kommune. For cirka 6 år siden så hadde noen medarbeidere innenfor pleie og omsorg i Sola kommune skrapt sammen noen kroner i budsjettet sitt og dro til Jylland på studietur. De møtte en dansk kommunesektor som sto på en brennende plattform. I etterdønningen etter finanskrisen i Danmark så hadde dansk kommunesektor gjennomført drastiske kutt i finansieringen av velferdstjenester, og hele sektoren var tvunget til å tenke nytt. Medarbeiderne fra Sola de var veldig imponert over det de hørte, og de var spesielt imponert over sine danske kolleger sin evne til å stille kritiske spørsmål ved egen praksis. De kom tilbake til vår kommunehverdag og spurte om de kunne få testa ut et nytt verktøy de hadde hørt om, nemlig hverdagsrehabilitering. Det gjorde Sola kommune til en av de første kommunene i landet som tok i bruk hverdagsrehabilitering. De fleste av dere vet at hverdagsrehabilitering det tjenester som ytes mens innbyggeren fortsatt bor hjemme. Og hele kluet at en ikke setter inn noen hjelpetiltak i hjemmet før en har skikkelig forstått og vurdert den enkelte innbyggeren sitt potensiale for egen mestring. Spørsmålet alltid, hva kan du klare selv? Og hva ditt egentlige behov? Hvis du kan smøre en skjeve selv, men ikke greier å håndtere melkekartongen, så er det akkurat det med melkekartongen du får hjelp til, men vi blander oss ikke opp i dette med å smøre skjever. Våre første prøvekaniner for hverdagsrehabilitering det var en håndfull nylig hofteopererte damer. De ventet hjem fra sykehusopphold til ganske tungvinte hus med bratte trapper, vaskerom i kjelleren, og det var det hele tatt mye som var vanskelig. Det var skikkelig dårlig stemning, både hos disse damene, hos deres pårørende, og i store deler av vår hjemmetjeneste. De fleste hadde
hadde innstilt seg på at et videre liv I sykehjem var løsningen for de fleste av disse. Men det var likevel et alternativ de så mørkt på, ikke minst disse damene selv. Og det var med god grunn, for disse damene viste seg å ha veldige ressurser I seg. Og I møte med dette veldig ferske og litt sånn nyfrelste hverdagsrehabiliteringsteamet I Sola kommune, som fortsatt hadde de danske eksemplene friskt I minne, så gikk de I gang og fikk hentet ut disse ressursene i disse damene. Og de ble trygge I å bo hjemme. De gjenopptok gradvis sine gamle aktiviteter. Timetallet på hjemmetjeneste ble redusert uke for uke, og sykehjem gikk fra å være uunngåelig til å bli et ganske uaktuelt alternativ. Og de fleste av dem bor hjemme den dag I dag. Det ble en veldig gladsak, og det ansporet til videre satsing. Nå vet alle dere at hverdagsrehabilitering det gammelt nytt I kommunesektoren. Med nesten snart halvparten av norske kommuner som på en systematisk måte har tatt I bruk hverdagsrehabilitering. Og de fleste som har gjort et skikkelig forsøk på å få det til, de har hatt suksess. Men grunnen til at jeg nekter å la dette eksempelet slippe, og at jeg fortsatt bruker tid på det, det at disse hoftedamene de lærte Sola kommune I leksa, som kommer til å prege vår tjenesteutvikling I mange tiår fremover. Og det var at innbyggernes hjelpebehov kan påvirkes. Måten vi velger å innrette våre tjenester på, det kan føre til at de får behov for mer eller mindre hjelp. Og måten vi forstår behovet til innbyggerne på, fører til økte eller reduserte hjelpebehov. Før vår opplevelse med hverdagsrehabilitering for 6 år siden, så var organisasjonen sin kollektive erfaring at innbyggernes hjelpebehov akselererte. Tilsynelatende helt uten at vi kunne gjøre noe som helst med det. Vi pøste på så godt vi kunne med de tjenestene vi hadde, som I all hovedsak var hyllevarer. Og medarbeiderne så inn I en fremtid der de skulle springe raskere, og vi styrte mot en sprengt kapasitet I institusjonene. Og erfaringen lærte oss at hvis vi bruker vår kompetanse på nye måter, leter etter mestringsevnen I innbyggerne, så vil vi klare å redusere hjelpebehovet. Og det markerte starten på en ny tenkning knyttet til tjenesteutvikling I vår organisasjon. Jeg skal dele 2 eksempler til med dere. Det ene innenfor rus og psykiatri. Tjenester innenfor rus og psykiatri de har økt I omfang og kompleksitet de siste årene. I Sola kommune så har vi et bofellesskap for mennesker som har sammensatte rus- og psykiatrilidelser. De fleste beboerne I dette bofellesskapet har en eller annen form for angstlidelse som deler sitt sykdomsbilde. Og det de veldig hemmet av, naturlig nok, både sosialt og I det praktiske dagliglivet. Det flere som ikke derfor klarer å nyttiggjøre seg av offentlig kommunikasjon som busstilbud. Og en del av den bistanden som de ansatte I bofellesskapet tilbyr beboerne å følge dem og transportere dem til ulike nødvendige gjøremål utenfor bofellesskapet. Virksomheten hadde knapphet på tjenestebiler til å få transportert beboerne rundt, og det var en stor frustrasjon både for beboerne og de ansatte, fordi det var stadig viktige gjøremål for beboerne som ikke kunne gjennomføres fordi det var mangel på biler. En ansatt som hadde opplevd den fortvilelsen hos en beboer fordi vedkommende ikke kunne møte opp til en samværsavtale med et barn fordi at det var manglende kapasitet på tjenestebiler, bestemte seg for at nå måtte de ta tak I dette. De forsto at det var vanskelig å få penger til å lease flere biler, men de satte seg ned for å designe et slags bilprosjekt eller bilpoolprosjekt der de jobbet med løsninger for å utnytte den felles kommunale bilpoolen på en bedre måte og ville dele bilpark med hjemmetjeneste og andre kommunale tjenester. Men dette var en veldig spesiell personalgruppe som hadde denne evnen til å hele veien plage seg selv med vanskelige spørsmål om, der de gikk kritisk til egen praksis. Og de skjønte jo raskt at her ikke problemet at kommunen har for få biler. Her problemet at våre beboere har omfattende angstlidelser, og at det hemmer deres livsutfoldelse.
For å gjøre en lang historie kort. Det som startet som et prosjekt for å effektivisere den kommunale bilpoolen, det endte opp som et angstmestringsprosjekt. De ansatte startet en systematisk angstterapi, eller en form for eksponeringsterapi, der de gjennomførte en systematisk busstrening. De tok følge med beboeren til busstoppet, satt litt på busstoppet, gikk tilbake igjen, tok følge neste gang og gikk inn på bussen og satt sammen med beboeren inne på bussen. Og til slutt så gikk beboeren på bussen alene, den ansatte kjørte i bil bak, og til slutt så lykkes beboerne i å ta buss alene. Det resulterte i at flere beboere har fått en selvstendig hverdag og kan selv velge når de kan gjennomføre sine egne daglige gjøremål. Alle ansatte har nå gjennomgått opplæring i bruk av eksponeringsterapi og angstmestringsteknikker. En ansatt skulle presentere dette prosjektet på en intern samling i kommunen i fjor, og hun fortalte en historie. En beboer som ikke hadde ferdes ute utenfor bofellesskapet på veldig mange år uten å ha følge av en ansatt. Han hadde et veldig behov for en ny mobillader. Han hadde deltatt i busstreningsprosjektet, men ikke lykkes. Og han hadde aldri tatt buss på egen hånd. Han bestemte seg der og da og prøvde seg på å ta bussen til Elkjøp for å få tak i denne mobilladeren. Han pustet dypt, tok peiling på bussholdeplassen, og to timer etterpå så kom han tilbake inn i dagligstua i bofellesskapet med hendene over hodet i seiersrus med mobilladeren i hånda, og var overlykkelig fordi at han hadde klart å kjøpe en mobillader. Den medarbeideren som presenterte dette, hun var veldig, veldig beveget når hun fortalte den historien. Og grunnen til det var at hun der og da, når denne beboeren kom inn i dagligstua, skjønte så tydelig at den måten de hadde gitt beboerne hjelp på, hadde begrenset beboernes muligheter for mestringsopplevelser. Og det ble en oppvåkning for disse ansatte. De sier selv at de har tatt et oppgjør med egen praksis på mange, mange flere områder enn transport og bilkjøring. De sier selv, de bruker begreper som at de driver og jobber seg ut av hjelpefellen. Eksempler fra ruspsykiatri har blitt en yndling i vår organisasjon, og det har lært oss at hjelp og hjelpeløshet henger nøye sammen. Hvis vi gir hjelp i feil dose og til feil tid eller på feil måte, så kan det fortrenge innbyggernes egen mestring. Siste eksempel. Tidligere i år så åpnet jeg lokalavisen og fant denne artikkelen. En innbygger som var i 30-årene, han hadde vært utsatt for en veldig alvorlig fallulykke og blitt lam fra liv og ned. Han hadde tilbrakt nesten et år på sykehus og ventet tilbake til kommunen og til primærhelsetjenesten med et kraftig redusert funksjonsnivå i rullestol og kanskje et enda kraftigere redusert livsmot. Der møtte han i vår fysio-ergoterapitjeneste en hjelpetjeneste som evna å møte innbyggerne i øyehøyde, som statsråden beskrev det. De satt seg ned med han og gikk all in for å finne ut hva slags ressurser har denne mannen, hva kan han klare, hvordan skal vi få tak på de ressursene, hvordan skal vi få han ut av den dumpen han er nede i akkurat nå. Kommunens ergoterapeut uttaler i denne artikkelen at vi så tidlig at dette var en mann som hadde store ressurser, og at han kunne komme skikkelig langt hvis vi bare klarte å få tak i de ressursene. Det er selvsagt ingen quick fix når du har fått livet ditt snudd på hodet på den måten. Og det er heller ingen dans på rosa som denne innbyggeren og ergoterapeutene i kommunen beskriver i denne artikkelen. Det er en ganske ærlig fortelling om opp- og nedturer, der begge parter beskriver at ærlighet i dialogen og det møtes på like fot og det å diskutere seg fram til løsninger har vært viktig. Han sier i artikkelen at han har tatt opp igjen aktiviteter som jakt og som skigåing, og han klarer ifølge eget utsagn nå å gjøre alt utenom å bytte laken på senga. Og han sier noe viktig. Han sier at han nå er nær målet sitt om å gå fra å være en mottaker til en deltaker i samfunnet. Og der berører denne mannen noe helt essensielt.
Vi har et grunnleggende behov alle for å bidra i en eller annen form. Og da er det veldig viktig at vi med våre hjelpetjenester ikke tar over folks liv på en sånn måte at vi fratar den enkelte muligheten for mestring og fratar den enkelte muligheten for å være en deltaker og en bidragsyter. I diskusjon rundt pleie- og omsorgstjenestene så bruker vi ofte begrepet «de varme hendene» som uttrykk for en omsorgsfull og profesjonell pleie. Men vi må også ta på alvor når innbyggere som har store hjelpebehov også bruker begrepet «de klamme hendene». Når livet deres blir invadert av hjelpere, når den private sfæren deres har krympet inn til ingenting, og når opplevelsen av å klare seg selv blir sjeldnere og sjeldnere, og det går på integriteten løs. Og da er det viktig at vi evner å gi klok omsorg som stimulerer egen mestring og mobiliserer ressurser hos den enkelte, og på den måten bygger verdighet. Og hva vil jeg da med disse eksemplene fra kommunehverdagen i Sola? Jeg synes det er en god fortsettelse på historien om mestring og beskrivelsen av verktøyet mestring i statsrådens innledning. Vi velger som kommuner i stadig større grad arbeidsformer som gjør at vi leter etter det friske, om at vi prøver å sikre at vi har latt den aktuelle innbyggeren få utnyttet sitt potensial for mestring fullt ut. Det blir god omsorg for den enkelte, det skaper verdighet, og det er også en økonomisk bærekraftig måte å gi velferdstjenester på. Takk for oppmerksomheten. Tusen takk. Tusen takk til Ingrid Nordbø, rådmann i Sola, for et veldig flott og tankevekkende innlegg. I tråd med tradisjonen så er det slik at vi har en liten gave til foredragsholderne. Det kommer fra et arbeidssted for folk med yrkeshemming. I år er det Aurora Verksted, og det er et kaffekrus som er inne i disse brune pakkene. Nå skal vi videre til Kristiansand kommune og helse- og sosialdirektør Wenche Pedersen Deli. Hun vil snakke om samspillet mellom kommunen og spesialisthelsetjenesten. Vær så god. Da må jeg spørre om jeg kan trykke på noe. Tusen takk for en hyggelig invitasjon. Nå har jeg muligheten til å snakke om noe som jeg synes er kjempeviktig. Tusen takk også til de to foregående som setter søkelyset på veldig viktige områder i kommunehelsetjenesten. Jeg ble utfordret til å si noe om kraft og retning i samhandlingsreformen. Og det har fått meg til å tenke litt på hva er det som gir kraft og retning. For å ha kraft og retning så er det en utfordring hvis vi ikke har helt like mål. Og mitt hovedanliggende i dag vil være forebyggende helsearbeid, helsefremming. Vi har en av verdens beste helsetjenester. Vi begynner på et svært høyt nivå. Vi driver kostnadseffektivt. Men det er noen grupper som ikke får den hjelpen de skal ha. Og det må vi snakke mye mer om og finne bedre løsninger på enn det vi har i dag. Hvor er vi? Og hvem er det her? Sånn vil vi at oppvekst skal oppleves. Og hvem er det som får denne oppveksten? Hvordan har vi klart å være opptatt av dette når vi har jobbet mye med samhandlingsreformen? Som statsråden sa, så var det å få behandling på rett sted til rett tid. Jeg tror at behandlingsoppdraget i samhandlingsreformen har vært veldig førende for hva som har vært viktige samarbeidsområder mellom helseforetak og kommuner.
Og jeg har veldig lyst til å få felles målbilde mellom de to store sektorene som sammen skal være innbyggernes eller pasientenes helsetjeneste. Kommuneoppdraget, tenker jeg også i forbindelse med helsereformen, så var kommuneoppdraget også veldig betont på forebyggende helsearbeid, folkehelse, tidlig innsats, mestring. Men det vi stort sett diskuterer og lager pasientforløp på, det behandlingsoppdragene. Og det viktig, det kjempeviktig, og der har vi gjort så mye riktig i de siste årene. Så jeg skal ikke nedtone det for det, men jeg har veldig lyst til å oppheve om vi kan få til et samarbeid også på mer befolkningsstrategiene, folkehelse, helsefremmende samarbeid. Jeg synes at fastlegene en uutnyttet ressurs. Jeg synes de må mye tyngre inn på den strategiske banehalvdelen i kommunene, inn med kompetansen sin, inn med det de ser, og utforme den fremtidige helsetjenesten sammen med ledelsen i kommuner og sykehus. Jeg synes også at samhandlingsreformen har hatt mer fokus på å oppføre over oppgaver enn å avklare oppgavefordeling, få gode grensesnitt og få veldig god koordinering av forløpene. Der tenker jeg det arbeidet som settes i gang med pakkeforløp, psykisk helse og rus, så viktig og utrolig inspirerende. Der settes begge sektorene ned på rundt samme bordet og skal gjøre det i fellesskap. Det mitt ønske for forebyggende helsearbeid. Og så har vi også litt kontroverser rundt kanskje rehabilitering, rundt enkelte behandlingsoppgaver, rundt psykisk helse og rus når det gjelder for eksempel DPS-ene, rehabiliteringsinstitusjonene. Det sånn at når vi misfornøyde og ikke får ting til, så skal på en måte en part overta? Jeg ble litt skremt når DPS-ene skal prøves ut i kommunene. Nå velger jeg å være litt oppriktig. Hvis det begrunnet en misnøye over at vi ikke får til samarbeidet, hvis det riktig oppgavedeling, hvis det riktig kompetanse i kommunene til å løse det oppdraget, så det greit. Men hvis det fordi at vi ikke samarbeider godt og ikke får til dette overfor en gruppe hvor vi fremdeles mangler kunnskap, mangler gode forløp, det da riktig at bare den ene parten skal ta det? Skal spesialisthelsetjenesten ut av et av de viktigste områdene, hvor spesialisthelsetjenesten, som jeg kommer tilbake til, sitter med veldig mye av forskningen, med å sette premissene for fagutvikling, for kunnskapsdannelse. Det vil jeg jo at kommunene skal komme mye sterkere inn på. Men vi har jo en situasjon som veldig diagnosepreget. Må han få en diagnose før han kan få hjelp? Vi vet at noen trenger mer bistand. Vi vet hvem de også, men vi får ikke koordinert hjelpen til dem, fordi at de ikke har en diagnose, fordi at vi ikke fanger dem opp, fordi at vi ikke oppdager, vi ikke sikre nok. Hvordan skal vi få fast track når vi bekymret? Det vil jeg ha. Har han ventet for lenge? Det vel ikke veldig mange som uenige om det svaret. Det som veldig bekymrer meg veldig her, at den viktigste følgesvennen og livssikreren til en del av disse politiet. Vi i denne salen her skal ha en helt annen håndtering av pasienter med rusproblemer, hvis sikkert flere her får det som de vil. Vi har en fedmeepidemi, den skikkelig alvorlig. Den løser vi stort sett med gastric bypass. Der utløser en helt ordinær overlege flere hundre tusener per pasient. Mens som kommunal leder så har jeg egentlig ikke helt grep på dette her. Hvordan gjør vi det? Hvordan skal en fastlege ha et sted å henvise godt til når de oppdager det, eller en lærer eller en helsesøster? Vi har ikke noe fast track eller noe fast oppskrift på hvordan vi gjør dette her. Vi har ikke utviklet det enda. Vi har masse små prosjekter og alt for dårlig kunnskapsgrunnlag. Der tenker jeg, og vi har en del andre utsatte grupper, det her jo bare eksempler som jeg kommer med. Og så har vi det store som handler om den breie forebyggingen, helse, folkehelse, de store befolkningsrettede tiltakene, gode muligheter for aktivitet, alle inkluderes,
det med å dytte I riktig retning, få med alle, det jo der vi virkelig henter gevinsten, som gjør at vi kan tone ned fokuset på behandling. I tillegg vet vi jo det at veldig mye av det vi gjør av behandling faktisk ikke virker. Vi vet det, men vi gjør det likevel. Men her vet vi, vi har en del store befolkningsstrategier. Vi vet også hva som har vært det viktigste for folkehelsa. Hygiene og varmehus og arbeid og mat på bordet. Og vi vet at dette kan hjelpe. Vi vet at styrketrening for eldre noe av det mest effektive de kan gjøre for å holde seg hjemmeboende. Og, være, og hvis de skulle få et eller annet funksjonsfall, så det jo mer fit til å komme seg tilbake etter det. Så da handler det om å få hjulpet alle. Det den største gevinsten, hvor vi kanskje bruker minst penger. Og i forhold til hoder og hender her, så det jo ikke noe tvil om hva som kinderegget. Det jo forebyggende helsearbeid. Lykkes vi med dette her, så, lykkes, så betyr jo det så mye for eldrehelsa. Det begynner vi å få kunnskap om. Den må vi bruke. Og da tilbake litt til samhandling mellom sykehus og kommuner. Vi har jo i utgangspunktet, så tror jeg nok de fleste kommuner opplever at forebyggingsoppdraget i hovedsak, og det å gjøre det mest vårt. Men jeg synes at vi skulle få et mer felles perspektiv på det, det at i hvert fall kunnskapsgrunnlaget som ligger så tungt i spesialisthelsetjenesten, og som vi skal bygge opp i kommunene, må vi utnytte felles. Til nå så den blå turkise, den alt for stor misleverandør på valgene og prioriteringene vi gjør i norsk helsetjeneste, slik jeg oppfatter det. Vi har den streken der symboliserer hvor på en måte ressurser, penger, oppmerksomhet går på den behandlingstunge. Mens vi nødt til å utvikle nye metoder for å håndtere forebyggende arbeid, tidlig innsats, mye mer effektivt enn vi gjør i dag. Og sikkert. Så vi må flytte denne her mot venstre. Venstreforskyving har dere hørt mye om, de fleste I den salen her. Men vi, og hvordan skal vi få til å prioritere opp det? Det mitt spørsmål. Jeg sitter dessverre ikke med fasiten. Det hadde jo vært morsomt selvfølgelig. Men vi må sette oss ned og diskutere hvordan skal vi klare å få et helt annet trykk på forebyggende helsearbeid. Vi ser jo det at mye av kunnskapen som utvikles I helseforetakene, den stopper på en måte mot forebyggende helsearbeid og mot kommunene. Vi er ikke rustet opp slik enda at vi tar godt I bruk den kunnskapen som finnes, eller I stand til å bestille kunnskap på en så god måte at, at den blir nyttig for oss at vi kan anvende den. Det satt litt mer på dagsordenen nå. Og jeg jo veldig fornøyd med fokuset på kompetanseheving I kommunene. Det helt nødvendig. Men der, den veggen der må bort. Og hva det da som vil hjelpe meg som kommunal leder? Det I hvert fall å bli snakket til og snakket med. Det faktisk veldig inspirerende å bli snakket til og snakket med og spurt om råd og være med og påvirke. Og det viktig for meg å få være med og prioritere hvordan det skal jobbes. Det viktig for meg at vi har felles målbilde, at jeg selvfølgelig krever det også av meg at jeg forståelse for spesialisthelsetjenesten sine oppgaver og oppdrag, men at det også gjensidig. Og at det eierskap til det målbildet som vi utfordres felles på. Vi har en situasjon hvor kunnskapsbaserte tjenester har gått som en rød tråd I mange år nå. Men det har jo flere vært inne på. Vi kan for lite om egne tjenester. Vi vet for lite om egne tjenester I kommunene, om de virker eller ikke. Vi må få kommunene mye tyngre inn I å danne et kunnskapsgrunnlag som kan anvendes I de tjenestene vi skal gjøre. Og jeg livredd begrepet kommunal forskning, bare så det sagt. Så jeg vil ha, forskning A-klasse, kun A-klasse, og den skal skje på de samme arenene når kommunene skal finne, ha vitenskapelig belegg for sine problemstillinger som når andre gjør det. Så jeg vil ha felles forskningsmiljø. Bare så ingen I tvil om det. Jeg vil ikke ha regionale, kommunale forskningssenter.
litt mer enn gjennomsnittlig opptatt av det, kanskje. Men I hvert fall så jeg tror den store gevinsten hvis vi kan jobbe mye bedre og mer strukturert, systematisk sammen om forebyggende helsearbeid, tidlig innsats, klare å koordinere den tidlige innsatsen sånn at innbyggere, pasienter, brukere, hva så, kan få samordnet hjelp. Det en oppfordring som gjelder innad I kommunen også, at mine tjenester, men også mellom oss og foretaket. Jeg vil at det skal se mer sånn ut, og da betyr ikke det at jeg vet jo det at også spesialisthelsetjenesten har oppdrag innenfor forebyggende helsearbeid. Det går jo både forebyggende helsearbeid deles jo inn I så mangt. Både når, og det handler også om å forebygge og gjøre livsløpet til kronisk syke mye bedre enn det hvis vi ikke koordinerer kreftene mot felles innsats og et godt liv, best mulig liv for dem. Og der fikk vi jo et godt eksempel, noen av her som har vært I Spania og sett på Iberia Salud, og egne programmer for kronikere, det kjempespennende og viktig I bidrag også når man ser på de som inne I et behandlingsforløp, men også trenger forebyggende tiltak for å holde funksjonsnivået oppe. Så da min bestilling det at jeg føler vel ikke at det veldig stor kraft og retning I forebyggende arbeid, men jeg ønsker meg det veldig, og jeg ønsker at vi kan være sammen om det også. Og det handler om en viktig ting, det at helse ulikt fordelt. Det kan vi ikke være bekjent av. Tusen takk for meg. Tusen takk. Tusen takk til Wenche Pedersen Dehli for klare meninger og viktige refleksjoner om forebygging og primærhelsetjeneste og sykehus. Nå skal vi ha en video. Ja, helse for meg, det I stor grad sånn legevaktsbesøk for min del. Hvis jeg blir syk. Veldig lite fastlege. Eller så kanskje det viktigste vel en sånn trygghet om et helsevern og at vi får god behandling uansett. Det å kunne gå på jobb, det å kunne leve et godt liv med familien, det å ha litt meningsfylte fritidsaktiviteter, og jeg har små barnebarn som det veldig hyggelig å kunne følge og være en skikkelig bestemor og I det hele tatt. Så det jo det jeg trives med, og det jo det jeg håper at jeg kan fortsette med I mange år da. Jeg jo veldig interessert I helse, livsstil og sånne ting, og jeg synes forbinder vel egentlig norsk helsevesen med litt gammeldags kanskje, litt utdatert på enkelte områder. Og periode jeg gikk til psykolog I forbindelse med angst, og senere I livet så har jeg jo kommet over teknikker og metoder som vesentlig mer effektive enn det jeg opplevde da, samtidig som norsk helsevesen veldig trygt og godt tilgått. Jeg var veldig mye syk da jeg var liten. Jeg hadde kronisk sykdom, og det jeg tenker på nå det at det som viktig for meg, for jeg ble jo frisk da, men det å på en måte innrette meg sånn at jeg slipper alt for mye plager når jeg blir gammel. Helse har også alltid vært et veldig sentralt tema I livet mitt, og jeg har vært langvarig syk og hatt kreft for som 16-åring og hadde veldig stor lang erfaring med helsevesenet fra pasientsida. Og det jeg kjenner jeg savner litt fra helsevesenet den medmenneskeligheten som man trenger som pasient og det og også føle at man tar sine egne beslutninger og med I beslutningstakinga I forhold til behandling og videre plan I sykdomsforløpet. Da. Helse for meg vel det lille jeg opplever av helse før jeg fikk et barn, men nå det jo veldig mye helse. Da. Før har jeg knapt oppsøkt et helsekontor, men nå vi der annen hver uke.
Jeg har egentlig aldri vært så opptatt av min egen helse eller tenkt så mye på det. Jeg har jo noen apparater, pulsklokker og apper på telefon og sånt som piper når jeg begynner å bikke over til å gjøre noe galt, som å gå for lite eller spise for usunt. Da piper det. Men bortsett fra det så har jeg ikke så mye forhold til det. Bortsett fra nå nylig, når jeg tok mandlene mine for et par måneder siden, og da opplevde jeg det norske helsevesenet, som jeg synes var helt fantastisk. Ikke bare på grunn av narkosen, men det var veldig mye hyggelige folk. Jeg ble veldig godt ivaretatt. Og jeg skulle ønske jeg hadde flere sett med mandler, så jeg kunne gå dit jevnlig og bli operert. For det er noe av det hyggeligste jeg har opplevd noen gang. Ok. Neste kvinne Elin Vikmark Darell. Hun IT-leder I Værnesregionen. Hun brenner for IKT-løsninger som gjør ting enklere og bedre for de som bruker de. Vær så god. Takk. Ja, takk for invitasjonen. Jeg skal dele litt med dere I dag om hva vi driver på med I Værnesregionen. Del noen erfaringer der. Værnesregionen, for dere som ikke vet hva det så det et interkommunalt samarbeid mellom fem kommuner I Trøndelag. Snart kan vi si det, og vi da. Trøndelag. Det Selbu og Tydalen I Sør-Trøndelag, og så det da Meråker, Frosta og Stjørdal I Nord-Trøndelag. Vi var jo inne på det at mye jo gjort, og mye jo digitalisert I Helse-Norge. Vi kommunene har vært gjennom mye. I Værnesregionen vi sånn kompetanseorganisasjon, vi altså kom-ut-organisasjon, så vi har holdt på I 4 år nå med bredding av elektroniske meldinger, kjernejournal og så videre, ut I hele Nord-Trøndelag og noen kommuner I Sør-Trøndelag. Velferdsteknologi har vi jobbet med lenge. Ja, nødnett har vi klart å etablert. Vi jobber hele tiden med overgangen til digitale løsninger og mobile løsninger, ikke minst. Det å bruke nettbrett har vi jo holdt på med I mange år, men det effektiviserer veldig, fordi at man jo ut der man sitter ut foran en PC. Spillteknologi tar vi I bruk. Videokommunikasjon har vi brukt. Det har vi også brukt på tolketjeneste. E-resept, fantastisk. Det jeg så glad I at du kan gå hvor som helst og få ut denne medisinen din. Og så jobber veldig mange kommuner med hvordan skal vi organisere det her og få overvåket det og få håndtert alt det her som vi holder med. Og så vi I Midt-Norge, kommunene der, veldig involvert I helseplattformen. Altså veien mot en innbygger I en journal. Da stiller jeg meg noen spørsmål der. Hvorfor det bare vi I Midt-Norge som holder på med det? Alle holder på med det. Hvorfor gjør ikke vi det I lag? Hvorfor ikke Helse Vest, Øst? Hvorfor ikke vi sammen om det? Da først blir det jo en innbygger I en journal. Elektroniske meldinger, ja, det har vi holdt på med lenge. Det funker det. Og alle denne skal samhandle, det komplekst. Så vi har da gått fra her med gule lapper og faks og ring til legekontor og sånn, som tar tid. Apropos faks, jeg har sånne 17-åringer som kommer som IKT-lærlinger til meg. Da var det kom inn en bestilling på dere helpdesk-systemet vårt om å kjøpe noen fakser. Og da står han I døra på kontoret mitt og sier, «Du, hva det her? Hva faks?» Det sier litt grann jeg. Så sier jeg, «Nei, Gud forby, vi skal kjøpe noen faks!» Og da viser det seg at, altså begynte jeg å spørre, «Hvorfor det noen som vil ha faks?» «Ja, det var noe med multidose som ikke var på plass.» Og så sier jeg, «Da får det bare være. Da får de spreng med reseptene imellom, for faks kan vi ikke kjøpe I 2016.» Ja, så det en suksess. Ikke noen lite meldinger som gikk I fjor på helsenettet. Det fantastisk. I år ble det enda mye mer. Det funker faktisk. Vi veldig lite avvik. Vår Wave velferdsteknologi, da, vi jo en sånn nasjonal pilot der. Begynt I 2013, da var vi veldig opptatt av at når det gikk en sånn alarm fra en sensor, så skulle vi ha det dokumentert inn I journal. Da kom jo fort spørsmålene, hva det som
helseinformasjon, noe som skal i journal, skal en vannsensor, hva med brann, altså, det har vært veldig vanskelig for oss. Men vi kom oss i gang, har testet utrolig mye forskjellig. Første fallalarmen vi testet, da, hvis du ramlet og fikk et dunk, så måtte du ligge helt rolig i hvert fall 20 sekunder, eller så gikk ikke alarmen. Og de fleste som ramler prøver å komme seg opp. Så her har vi sett en enorm utvikling på teknologien, og det å sammenstille de riktige typer teknologi og sånn, det har vært en fantastisk reise. I 2016 nå så er det at vi nå er vi over i den fasen at vi er rett og slett i drift, mener vi. Vi har så mye teknologi, og det å få implementert det og bredde det og gå i drift. For å få til det, da, det største utfordringen, det er ikke det teknologi, det er dingsene, de finnes jo. Og de blir jo bedre og bedre, det utvikles jo en enda bedre sengesensor sikkert i morgen. Det er jo hvordan vi organiserer tjenesten for å få effektene. Og det går ikke an med noe venstrehåndsarbeid her, folkens. Her må vi ha medarbeidere som vi måtte plukke ut på en måte ildsjelene. De som ville nå, vi må fylle på med kompetanse hele tiden. Og vi må ha dem som taler med seg tilbake og lærer opp og lærer opp og lærer opp. For dette må vi bare håndtere. Så i Værnesregionen så har vi egentlig nå kommet til et sånn punkt at vi har sånn kritisk masse av teknologi. Hvordan skal vi klare å håndtere det? GPS, ser du? Vi har i såla også. Det er jo sånn at når noen får en GPS og du henger på dem eller legger lomma, en fremmendings, som de ser, oi, hva er det her, så legger de det fra seg. Da kan faktisk såla være nidde, for de har ofte skoen på når de går ut. Men som jeg sa, så har vi fått så mye at vi sliter jo litt med at de kommer jo med forskjellige grensesnitt, det her. Det er teknologien. Vi kan kjøpe en sengesensor fra en leverandør som har ett grensesnitt. Kjøper vi en annen sensor fra en annen leverandør, så kommer de med et grensesnitt som vi må da sette og programmere og skadeslå til pårørende først. Det hender at vi gjør det også. Og, eller hvordan skal dette henge sammen? Og dette er et kjempestort problem. Vi kan ikke håndtere alt dette her. En annen ting som jeg også vil påpeke her. Vi ønsker jo å stå fritt til å kjøpe den beste teknologien på markedet til enhver tid av sånn internet of things og sensorer. Og da har vi dere lov om offentlig anskaffelse igjen, da, ikke sant? Som kommer og sier, altså vi ønsker ikke å inngå en avtale med en leverandør som leverer bare det. Fordi at om en måned så finnes det en enda bedre sensor på akkurat det. Så det er jo en utfordring. Men i hvert fall har vi kommet dit at vi må samle alle de arbeidsflatene. Vi har overvåket elektroniske meldinger. Det gjør vi sammen med Værnesregionen legevakt, så vi har 24-7 der, og det vi, tilsvarende må vi bygge opp på en måte for å håndtere alle disse signalene. Og det vi da må ha er jo på en måte den plattformen som samler alt det her, sånn at det blir håndterlig for oss. Så det er noe vi jobber med nå. Vi hadde spennende en-til-en-møte med leverandørene her på Gardermoen forrige uke. Sammen med Kongsberg-regionen, faktisk. De tenker akkurat samme som oss. Det er kjempespennende. Det er veldig innovativt. Mye spennende leverandører. Når vi har holdt på såpass lenge, så har vi jo da jobbet med gevinster, der vi jobber mye med det, og legger jo litt i mandatet som vi har fått fra helsedirektoratet også. Vi har hatt fokus på tre typer gevinster. Økt kvalitet, unngåtte kostnader. Det var litt sånn, det tenkte ikke vi på først. Det, dem er det mange av. Og spart tid og ressurser. Det med noen forutsetninger som var på plass. Det viktigste er god ledelse. Vi må ha det forankret når vi går i gang med det her. Rådmennene i Værnesregionen står bak det. Vi har positive vedtak i alle kommunestyrer. Helseledere må være oppdatert. Jeg skal ikke lese opp alt dette her, men dere kan se selv. På lokaliseringsteknologi
så har vi spart mye, leteaksjoner, unngått redusert behov for hjemmetjeneste. Ja, de ser jo selv, kan du se på scenen. Digitalt nattilsyn, det har vi også. Det startet for noen år siden med oppe i Selbu, som var veldig dårlig. De måtte inn til den jenta mange ganger om natta. Hun var blind. Hun hørte veldig godt, så hun ble vekt hver gang de gikk inn. Hun hadde dårlige dager, fordi at hun hadde vært vekt opp hele tiden. Da prøvde hun det der, og hun fikk egentlig et mye bedre liv på dagtid, for hun var mye mer uthvilt. Og elektronisk medisineringsstøtte, altså medisindispensere, det et lavterskeltilbud som veldig enkelt å komme i gang med, og som det lett å hente ut gevinster på. Vi har jo mange som fær på hjemmebesøk bare for å egentlig gi dosering av tabletter, og mange av dem kan håndtere det selv med en sånn dispenser. Når det gjelder gevinster, da, så det 39,5% av de økonomiske gevinstene som unngåtte kostnader. At du setter inn tidlig ressurser, så det unngåtte kostnader. Og 60,5% spart tid. Og her det noen forutsetninger som på plass, men vi har regnet ut litt besparelser på de årene som kommer her. Og det snakker om peng, som vi kan bruke til noe nyttig. Vi har jo snakket mye om at innbyggeren han vil jo forvente å ta ansvar for egen helse i dag. Jeg forventer at jeg vet hva som står om meg. Jeg forventer at jeg klarer å finne hva tilbud som der. Og så har vi alle klokkene som sier og alle private helseinformasjon. Hva gjør vi med den? Det noe som vi i kommunene skal håndtere det også? Det kan ikke komme hjem noen fra helsevesenet til meg hvis jeg hele tiden er vant til å bruke en viss type teknologi. Jeg har alltid hatt en iPad for eksempel, så kan ikke kommunen komme og gi meg noe helt annet, så jeg må lære meg noe nytt. Hvordan skal vi håndtere det i fremtiden? At det så mye teknologi allerede hjemme som vi må på en måte bygge videre på. Skal vi ta ansvar for det? Skal vi motta varsler fra sånn type teknologi inn i våre system? Jeg har med den her. For noen må bestemme. Og det jo... Det du som må bestemme. Kommunene vil ikke ha selvråderett over alt det her selv. Vi ønsker at det kommer noen føringer som sier sånn skal de gjøre det. Vi har vært pilot, og vi prøver å feile, og det jo mange som har sagt at det jo flere piloter på velferdsteknologi i Helse-Norge enn det piloter i SAS og Norwegian til sammen. Og det kan hende at det for det nødvendig med faktisk sterkere nasjonal styring. Det mitt mantra i dag. Vi trenger samordning på en helt annen måte. Vi må nødt til å skape mer robuste miljøer. Vi trenger nye og større kommuner. Leverandørutvikling. Og standarder. Sånn at vi er på rett vei alle sammen, og at vi drar i samme retning. Og så trenger vi nye systemer. Altså, vi har steiket gamle journalsystem i kommune-Norge, som kanskje ikke er rustet til å håndtere det her. Så her må det også skje nå. Teknologien da, den vil ta over for de varme hendene. Jeg mener at det trenger ikke å nødvendigvis være feil, det har vi hørt mye om i dag. Mange får et bedre liv,
Vi får gjort helsetjenesten bedre. Så framtiden, den blir ulik fortiden. Og folkens, det kommer aldri til å gå så sakte som det gjør akkurat I dag. Så vi må bare brette opp hendene. Takk for meg! Tusen takk skal du ha. Tusen takk, Elin Hvitmark Darell, for et veldig morsomt, foredrag. Og som du vet, så det jo sånn at vi prøver å manne oss opp for å ta den oppgaven som du ber oss om å ta på slutten, her. Nå skal vi ha en liten pause. Vi bittelitt grann bak tidsskjema. Det betyr at pausen blir kortere, ikke forsøvet. Vi begynner igjen her akkurat klokka halv. Det ringer I bjella fem på halv, da det fint at alle går inn. En kort pause.